i Nord-Norge og Hedmark og spise mat sammen. Fordi det er peace out. Dette ved min høyre hånd er lokallagsvenn Kasper. Han er 13 år gammel. Kommer fra Elverum. Veldig flott fyr, hans første landsmøte. Dette er Einar Franklin Midtun. Han går på Elvis, går idrettslinje. Dette er hans fjerde, femte, tredje. Det var nesten landsmøte. Og han har vært medlem i Natur og Ungdom i 4 år. 3, 5. Skal dere introdusere noen andre, eller føler dere at det var liksom... Nei, ok. Nei. Forslag 4 A. Harald. Jeg tror A er... Nå er vi direkte sendt ifra lekerommet til Natur og Ungdom. Her skjer det spennende saker. Stillinga, gutta og jente. Det er helt utrolig. Veldig dårlig. Veldig dårlig. Ja. Den treffer ikke. Den er sånn... Og vi setter over til studio. Yo, vi skriver en pressemelding! Yeah! Wow! That's cool! That's awesome! You! Damn girl! Takk for hvor fete vi er! Ja! Hei folkens, vi har vært på onanet sammen, sa Torkild da han kom inn i rommet med Åslaug fra Hedmark. Sier flere skyldig, altså. Hei, folkens! Hallo! Hvordan er stemningen? God stemning på landsmøtet, som alltid. Jeg rakk bare en sang, men hvis det hadde hatt bedre tid, så hadde jeg twerket. Gutta, hvordan er stemningen? Stemningen er bra. Hvordan er det å være pynta? Det er veldig, veldig fint. Altså, være... Pynta! Pynta! Åh! Det er fett å være pynta. Veldig spesielt hvis jeg baller i dress, da. Ja, det er det. Det er nå dere skal komme med noe skikkelig gøyalt på kamera. Nei. Han har ikke pyntet, han har ikke. Å være med i Natur og Ungdom er som å være med på en evig fest. Yo, jeg er på landsmøte. Yo, vi er i Skosdalen. For dette her er det noen politikere som må bøte. Yo, her er det masse sko. Hør på mitt flow. Mitt forsøk på å si flow, men det rimte ikke på det jeg prøvde å si. Bunadslips. Bunadslips. Har dagen vært veldig galt så lenge? Ja. Åh, den er helt jævlig. Nei, den er kjempebra. Nordland. Hva dere har? Ørnikves. Yeah, yeah. Så er jo Tiril i likende skinta. Akkurat som en hel bunke med folk. Wow. Jeg fikk akkurat et kyss på kinnet ifra en fin gutt. Du, altså, en er ikke så veldig god på navn eller fjes, egentlig. Hvem var det så gammel sitt vesen? Men, ja, ok. Det er ikke så nøye. Men hvordan er stemningen med Sydvesten på? Ja, det er sykt god stemning. Jeg kommer fra Bergen, og der trenger du ofte en sånn hatt, ja. Det er trist at Silly skal dra. Det blir grusomt. Bare vi tilbake til Nord-Norge! Det er 10 på 2 på natta. Vi har vært oppe siden klokka 7. Og vi har nå fylkestyremøte. Vi skal opp klokka 6:30 i morgen. På enda flere møter. Hva skal jeg denne synne dusjkattet? Det er aldri stedet igjen! Vært best. I hovedstaden. Og så har jeg prøvd å lære meg fylkene i Norge. Hvor mange fylker har vi da? Vi har 19 fylker. Hvor mange fylker i Norge har vi fylkeslag i Natur og Ungdom? 16. Fra Nordland da i alle fall, og Finnmark og Troms. Alle de nordligste fylkene. Best i test. Ja. Så hvordan helsen i vloggen? Skal helsen si at jeg ikke singer, ikke noe heller, det går bra. Hva vi har å si for noe skivmorsi? Vi har vært og plukket torsken. Plukket torsken. No stress. No stress. Mm-hmm. Nå er det flytoget til flyplass. Og så er det fly. Ja.
hjem. Sannelig, og så er det masse venting på deg. Så skal vi si over og ut. Over og ut, takk. Ut og inn. Takk. Takk for landsmøtet. Takk for landsmøtet. Takk for alt.